Vi ser frem til og gleder oss til at vi får vår 12. mann på tribunen igjen. Det er jo stemningen, det er jo miljøet, det er jo liksom det vi er der for. Og, så det er liksom utrolig mye da, som mankerer når vi ikke har dem på plass. En 12. mann tilbake på tribunen. Vi som spillere og trenere og klubb og norsk fotball for å ta med hele Sulabangen, så er det utrolig viktig at vi klarer å få kontroll over det vi har av situasjonen og får folket tilbake på tribunen, for det er det som er fotball. Da. Altså, en ting er spillet som foregår ute på banen, men den andre er jo like viktig, og det er jo stemningen av spillet som foregår på tribunen. Når vi skårer mål nå, borte for eksempel mot Strømsgodset, så er jeg der, jublet, herlig følelse. Og så snur jeg meg, så ser jeg det tre assistenter som skaller hauet i taket og setter seg ned ganske fort. Altså det er rimelig stor forskjell, altså. 200, det er rett og slett ikke nok. Og vi håper at vi kan fylle stadionen etter hvert og med social distancing, og at vi får dem tilbake, fordi at de er utrolig viktige for oss. Det er stor forskjell, for det er enklere å motivere seg når det er mange her, og det kan bli litt treningskampaktig over når det er 200, men vi har klart det bra, og så håper jeg at vi blir bedre når det kommer enda flere. Jeg håper at tornekrattet er med å løfte deg, at de synes det er bra at vi er der og støtter laget, at vi skaper litt liv på tribunen. Jeg håper at de har savnet oss når vi ikke har fått stoppe inngang 13 og sunge. Tilbakemeldingene vi har fått er jo at det var kjekt når vi var der igjen, og vi håper jo at vi skal få være flere enn 10-12 stykker. Det er en stor forskjell mellom å spille i front av 12.000 fans og 200 fans, så... When the stadium is full, I think we play better as a team. We have more energy, we're more excited before the games, and it makes coming to match day that much better. Jeg håper vi ser dem snart, og at de kommer tilbake og støtter oss og alle andre lag.